Kom igjen, oi, oi, oi! Det var starten foten her. Nei, ja! Det er bra! Nei! Her er noen som bare flir, da. Lattekrampe. Da har vi kommet frem til at starttreningen min var bortkastet, for det var jo Erik som skulle starte. Ikke klar. Åh, shit, ja. Livsfarlig. Vanlig start. Tror vi har redd å ta noen der, eller finnes det? Ja, hva kan vi? Det er jo hjemmebane som finnes, da. Stenker. Stenker, sky. KG33. Det er det samme som de ser når jeg går skyt. Ja. Ja, over og ut. Kari og Del Knudd. Andreas Hohjem. Det har vi, ja. Og Kuren. Da er vi to runder på lag nummer 25, som er Erik Bakke Jolvik. Da er en av våre mest lovende skiskyttere på landsbasis sitt, som da var med og representerte Norge i diverse renn. Nå er det fullt hus på Lasse Johan Sjøvold. Fra Stiklestad, på Stiklestad. Andreas hadde vel en tredjeplass fra junior NM på Vås for noen uker tilbake. Det var vel på Stiklestad, ja. Opp igjennom. Jeg går ikke ut for at det satses på et sånn skikkelig comeback, men det må i tilfelle være hvert år for fullt hus på lag nummer 25. Så da skal vi se om ikke avstanden er kortet inn en del. Det er jo da Andreas Hohjem mot Erik Bakke Jolvik. Igjen litt mye her. Sjøvold. Så da skal det være rette mål, og da blir det nok timer nok. Og da blir det to strafferunder på Vegard Bitnes.